Også Dagsnytt. I dag vært anerkjent at brettspillet Monopol har vunnet årets spill for den anerkjente siden boardgamegeek.com. Sinnssykt å endre den. Ingenting galt foreløpig? Ok. Velkommen til Brettspill med Takeras. I denne videoserien her så skal jeg ta fram et brettspill eller kortspill, og så skal jeg fortelle deg om hva spillet handler om, og til slutt hva jeg synes om spillet. Så denne gangen så handler det tydeligvis om noe drømmeaktig, har jeg mistanke om. Så, Inception. Hvis du har sett filmen, så vet du hva det handler om. Hvis ikke, så handler det altså om en gjeng som skal plante inn idé i hodet til en person. Og for å gjøre det, så må du gå inn i drømmen hans og plante den der. Men det er ikke så lett å plante inn idé. For du må tydeligvis så må du ha en drøm i drømmen da. Og i denne filmen her, så gjør de faktisk en drøm i drømmen i drømmen. Så det er ikke rart det kan bli litt forvirrende. Så spillet er litt nysgjerrig på. Klarte det egentlig å simulere den følelsen som man har i filmen, og hvordan gjør man det? Og spillet er faktisk for én person alene, og det er ikke mulig å få kjøpt det. Du må faktisk laste den ned selv, eller bestille en sånn kopi på internett selv. Men du får ikke, det er ikke en offisiell titel da. Så skynd deg mens du kan, for dette her det er en kul titel. Hvis du liker å spille Kabal for eksempel, så kan du heller erstatte Kabal med det. Vi må sjekke ut Inception. Ser du her, det er faktisk flere nivåer med drømmer. Den laveste er level 0, som er limbo. Det er det laveste du kommer. Og her har vi realiteten da. Så dette er en drøm? Dette er en drøm i den drømmen. Og dette er en drøm i den drømmen. Og til slutt så har du drøm. I drøm, i drøm, i drøm til den virkelige verden. I filmen så handler det om disse seks personene her. Så Cobb, Arthur, Saito, Ariadne, Eames og Yusuf. Disse seks personene de går inn i hodet til en som heter for Fisher. Det er han her. Det er han de skal inn i drømmen til og plante inn i det, uten at han vet om det. Og filmen er veldig spennende. Det er en slags sånn heist-film, hvor de må gjøre alt samtidig, og alt er timer til lett nok, sånn skikkelig, skikkelig god greie. Men i og med at de har drømmer i drømmer i drømmer, så skaper det en helt egen atmosfære i filmen. Så spillet skal da simulere dette her. Du ser, vi har de seks hovedpersonene, i tillegg til Fisher selv. Og da har vi da en stewardess som skal hjelpe deg å våkne etterpå. Først så må vi da hyre de tre personene her, som ikke er med i begynnelsen av filmen. Og vi begynner med disse, som på en måte er involvert helt fra starten av. Og vi må ha disse før vi kan gå inn i drømmeverden til han her. For vi trenger og målet for nivå 4, det står her da. Vi må rekruttere Ariadne, Yusuf og Eames. Det er altså de tre her oppe. Og så må vi bedøve Fisher når vi finner han. Så vi må da gjennom bunker her og møte utfordringer. Det er utfordringer som angrep, du sier attack. Og så er det rekkefølgen angrepene, han angreper Saito først. Og så etter vi har klart den, så må vi til neste, enda et angrep, og så neste. Recruit Eames, ok. Her må vi da overtale, convince, han her, til å bli med oss i ringen. Og det er da en overtalelsesevne på 14. Så det er to måter du kan utfordringer på. Det er via angrep, eller å overvise. Og med angrep så trenger du våpen. Pistol, granat, sniper-rifle eller andre måter. Så du ser det røde tallet her, det viser angrepsstyrke. Men nederst har du sånn blå tall, det er overbevisesstyrke. Du kan offre kort og legge til siden med disse poengene her for å hjelpe deg å overbevise forskjellige mål da, eller personer om ditt. Hovedpersonen Cobb, han har da en litt sånn, han har problemer, rett og slett psykiske problemer. Og underveis så vil han møte på dem i form av kona si som da er død. Og dette her gir minuspoeng da, og disse legger du da ved hans kort, sånn at du berører han resten av spillet, med mindre du klarer å fjerne det med kort, spesifikke kort. Så Cobb, han er en veldig god person å ha videre, og du må ha han videre, men han har visse svakheter. Så, jeg har klart å rekruttere de tre siste personene, og vi har fått møtt Fisher, vi skal ta og prøve å sette han under. Så her er det angrep mot alle, og en sum av 16. Så kan vi summere da, det er 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, og så kan offre granaten da, for å komme opp til 18. Og da er det nok, og da klarer vi det.
Og da sender vi alle personene videre til neste nivå, nivå 3. Heldigvis så har vi igjen en sånn person som kan vekke oss i slutten av spillet, så derfor kan vi sende inn alle sammen i drømmeverden. I nivå 3 så har vi andre oppdrag. Vi må ta forberede kicket, og så må vi klare å legge den første ideen da, i hodet hans. Kicket, det på en måte den der følelsen av å falle når du, rett før du savner. Vi må også gjennom den bunka her for å møte forskjellige utfordringer. Oi, den vanskelig å få. Ja, Terrain Street. Det er veldig mange. Her er det First Inception. Den her må vi klare. I tillegg så må vi også ha den kicken klar. Vi ser om vi kan finne det. Det ligger et kick her. Saito Wounded. Ah, den her er veldig kjipt. For i filmen så blir Saito skadet. Så han blir automatisk svak. Han kan ikke bli sterkere i resten av spillet. Så hvis du får det kortet her, så er det kjipt. Så det kunne jeg gjort da. Det var så klart det, den First Inception. Så kan jeg ha spilt et kick på han. Og det var ett av de i hele spillet, i trekkbunker. Ellers så finner jeg de bare her. Så hvis jeg hadde hatt dette, rett etter jeg hadde gjort den, så hadde jeg sluppet å få Saito skader. Og det å ha skadet folk, det er veldig skummelt. For hvis de dør, så havner de i limbo. Og fra limbo er det ingen vei tilbake igjen. Så hvis, og det som er viktig da, det er at for at jeg skal våkne herfra, så må det være noen her oppe til å vekke deg. Tilsvarende, når vi kommer til nivå 2, for å våkne herfra, så må det være noen her oppe igjen, sammen med det forberedte kicket. Sånn. Så det må være minst én igjen her oppe. Hvis den her oppe dør eller blir skadet på en måte, så havner de også i limbo. Og da er det ingen igjen her oppe til å sendes opp igjen. Det er ikke bra. Og samme må du ha på neste nivå og neste nivå. Og her finnes et kort som kan gjøre at du skal sende tilbake en, vekke opp en karakter og sende tilbake til valgfri nivå. Så hvis du har to i nivåer her, uten folket, så er det game over. Da er det ingen vei tilbake igjen, og alle har tapt. Illustrasjonene og grafikken på kortene synes jeg passer veldig godt. Det er veldig gjennomført, og han designeren har virkelig, han vet hva han gjør for noe. Han har ingen problemer med å lese kortene og så se hva de gjør for noe, og ja, det er rett og slett fint spill. Her er det et kort som egentlig ikke er med i spillet, men du kan ha i begynnelsen, Rest. Da kan du hjelpe å gjøre en karakter friskere. Du ser her, Add this card for easy game. Det er vel to eller tre av de, tror jeg. Det er enda et sånt her Merle, det er kone til Cobb, altså han her, som gir masse minus. Masse veldig kort, og mange muligheter. Og det er opp til deg hvordan du ønsker å bruke det, eller om du ønsker å bruke det. Sånn, jeg har lagt ned kick i nivå 3, også med Josef, akkurat som i filmen. Du trenger ikke det, det er valgfritt. I nivå 2, så har jeg selvfølgelig kicket. Jeg har Arthur der, og han, The Second Inception, som det står her, det ligger lenger nede her, den klarte jeg fint. Så, kommer det gøye, vet du. Takk etter kortet her, så ser du på nivå 2, så kommer et angrep. Oi. Nivå 2, ja. Det kommer et angrep mot han her. Han er en ener med granat på. Ok. Så det kan skje angrep på nivå over, selv om du egentlig bare holder på her nede. Det er ganske spennende. Her er også nivå 1. Så pass på. De som er her oppe er ikke trygge. Kanskje det er greit å legge en 2 der oppe, bare for å være helt sikker. Men da er du ferdig igjen å gå med ned. Så mange valg å gjøre. Mange vanskelige valg. Helt til slutt, når jeg kommer til level 0, så må jeg da finne Saito, og man må overbevise han om at dette her bare er en drøm. Og det er ikke alltid så lett. Men her er det overbevisningskraft på 9, men her var to karakterer igjen, og det er ikke så gode heller. Så det er ikke lett oppgave. I tillegg, som er enda vanskeligere, det er å finne Merle og drepe henne. Begge disse to må gjøre for å kunne gå videre og vinne spillet. Og Cobb må overleve, være aktiv, og Saito må være aktiv. Begge de to må være aktive. Og så, samtidig så slår vi inn kicket der, får vekk herfra, og da kommer de opp dit, og så slår de kicket der, og så går de opp dit, og så slår de kicket der, og så helt opp dit til slutt, og så kommer denne teksten her. You win. Det var altså Inception-kortspillet, som er gratis å laste ned, og så litt under kostnaden ved å printe ut selvfølgelig, men jeg synes det er verdt det. Det er absolutt verdt det. Jeg har ikke sett noen spill som tilbyr samme type nivåbygging, altså mekanisme med at du begynner over, og så går ned, og så påvirker det nivået ovenfor, og så må du, ja, jeg synes det passer veldig bra til filmen. Også det med Saito, at han blir skadet, mest sannsynlig da, i nivå 3 blir det det. Også skal du ha følge med nedover den til Limbo. Det er et veldig interessant spill, og du har nok valg der til å gjøre spillet, til å gjøre at det blir, ikke gjentagende, men at det er interessant nok til å besøke på nytt igjen. Så det var altså Inception. Nå skal jeg prøve et nytt spill som jeg har hørt om, eller følelsen av, skal være bra. Nå ser jeg. Jeg bare føler at Monopol, det kan være et artig spill, tenker jeg. Jeg har bare tenkt, det har fått
nytt format. Oi, det funker bra. Altså, med digital bank i tillegg, det må gjøre spillet mye kjappere, så det vil i hvert fall være kult, hæ? Men ok, det var det for denne gang i Brettspill med Takas. Jeg håper jeg ser deg igjen i neste episode, og at du har fått et godt inntrykk av spillet Inception. Så vi snakkes inntil neste gang.